I Drammen er det klart for det siste norske bandet I natt, Stavangerensemblet. Radio! Hun skrudde på radioen, vet du hva de sa? Noen sa det komme, andre sa det var. De sa det var en løsning, de sa det var bra. Men hvor kom alle spørsmålet fra? Og radio, hvem skal vi tro? Radio, hvem skal vi tro? Hello, Mormon.